Øysteins blyant! Hei! Har du noen gang sett en indonesisk fasan? Det har jeg! Og nå skal jeg vise deg hvordan du kan tegne en. Jeg starter med en svart tusj og tegner en runding. Så legger jeg til en liten knopp på toppen som blir til hodet. Ut fra hodet kommer et spisst nebb. Så tegner vi inn øya. Et utenfor og et inni formen. Da ser det litt mer corny ut. Bakpå rundingen spretter halen ut. Og oppe på toppen av hodet spretter det hodefjær. Den er veldig karakteristisk for en fasan. Ikke glem den. Videre tegner vi en oval for vingen. Og en linje for å markere farvefeltet på kroppen. Så setter vi på litt fjær på vingen. Og den typiske ringen rundt halsen. Fasaner har et flott farvemønster, og det er litt viktig å få det riktig til, slik at det skal ligne ordentlig på en fasan. Da setter vi i gang å farvelegge. Først svart på hodefjæra og hodet. Og så litt skygge på bena. Så fortsetter vi med lyseblå på overkroppen. Under kroppen bruker vi litt lysebrun. Og hvit på ringen rundt halsen og flekken ved øyet. Videre farver jeg inn litt hvitt på toppen av de andre farvene for å bringe fram den lyse brystregionen. Så rødbrun på halen, som blander seg med den lysebrune vi farver først. Ved å blande farve sånn, får fasan et staselig utseende. Føttene får både litt svart og hvitt. Og så litt hvitt og svart her og der, for å styrke kontrastene. Så setter vi på noen flekker på brystet. Nå begynner det virkelig å se ut som en flott fasan. Til slutt bruker jeg litt hvitmaling for å gjøre øya helt hvite. Vent, jeg har en idé. Hva om vi tegner noen egg? Og egga holder på å klekke. Og fasanbarna springer etter uten å se noen ting. Ja, det er morsomt. Vi kan også farvelegge egga på samme måte som mora. Litt grønt gress, og fasanmor er klar. La oss se det en gang til. Trinn 1, tegn en runding. Trinn 2, sett på knoppen, nebb og øyer. Trinn 3, legg til hale, hodefjær og vinge. Trinn 4, tegn på fasanmønstre, vingefjæra, ben og føtter. Trinn 5, farvelegg og tegn 3 eggebarn. Ja, den fikk seg veldig lett. Jeg håper du har lyst til å lære mer, for det finnes så mange andre flotte fugler der ute som bare drømmer om at du skal tegne dem. Så sett i gang! Og takk for at du så på. Du finner mye mer på nettsiden min.